Velkommen tilbake til mer Bloodborne. Vi har to trapper foran oss, og vi må velge en decisions. Vi tar bare den her først. Jeg husker faktisk ikke hvor vi skal. Dette er en sånn kjempe maze i spillet, som liksom er ganske sånn forvirrende og rar. Bare gjorde sånn. Jeg tror jeg føler meg, jeg er in the mood for pizza i dag, så vi kjører pizzakutteren. Den er så tøff. Den er rett og slett så tøff. Kan ikke du ta oss og rulle inn litt? Og den gjør skade, ass. Fy faen. Jeg tror det vi gjør nå, det er å upgrade den her til pluss 10. Så fort vi får muligheten. Oi. Ja, det stemmer det. Det er sånn liten tullekopp. Og så bruker vi den, i hvert fall fram til vi får litt mer arcane. Sånn at det nye blåsverket blir bedre. Og før jeg gjør det, så... Jesus, så mange der! Herregud! Det holder nå! Kan ikke du bare ta oss og... Her er et stykke. Sånn! Nå prøver jeg å forklare på internett, og så kommer dere og bare svulster meg i trynet. Det er ikke greit, altså. Og da de har Bloodlines. Og her står de, vet du. Bare... Drikk Pepsi, jeg lover at det er bedre enn cola. Men... Ja, ok. Oi! Nei, men! Døde de ikke! Døde de ikke! Uff! Ja, den må definitivt bli pluss 10. For da kanskje vi klarer å one-shotte dem. Så det er noe. Jeg synes det var noe makende spektakel. Noe voldsomt lurveleven, altså. Ja. Skal jeg prøve å få tak i alle items og sånn også? Det er mye rart her inne. Der står det, vet du. Står det to stykker. Skal vi prøve den der? Nice. Føler meg litt sånn der, det er sånn power fantasy å bruke den... Det våpenet her, altså. Rett og slett. Så da, jeg tror vi har funnet vårt nye favorittvåpen i første omgang. Her er det en stige. Den skal vi pent drite i akkurat nå. Men snart får vi se hva den leder til. Før det går vi ut igjen. Oi. Det er bare nesten. Jeg er på grensen til skvatt litt. Skal vi se. Oi. Du. Gidrøler. Nei, men. Vet du hva? Vi gjør sånn, vi. Gjør sånn, og så lar vi deg steke ditt eget fett, som det så fint heter. Sånn. Full kontroll. I know what I'm doing. Er det enda... Hvor kommer de fra? I all verden. Sånn. Aha. Morari. Hvordan er den her med arcane, forresten? Er det kanskje verdt å prøve? Bruke en sånn her empty phantasm. Det skal jeg ta og så sjekke. Oi! Jesus! Du kom ut av intet. 5.33, uten arcane. Og hvor mye med? Mindre, faktisk. Ja. Da må jeg... Den ble tøff, da. The Cosmic Pizza Cutter. Da må jeg levele arcane mer. For å få noe ut av den. Det er... Good to know. Det er ikke noe vits å bruke det her. I hvert fall. Men her er jo en dør. Til mye rart. Til mystiske steder og verden og fantasier. Oi. Men det er ikke så hyggelig. Det er ikke så hyggelig, altså. Her ligger det med har ikke en god dag på noen som helst måte, altså. Så vi bare fakler opp. Skal vi se. Ja, vet du hva? Nå må jeg bare inn på menyen en tur. Sorry. Hvis vi tar bare fist og... Jeg har litt lyst til å bruke den, men vi bruker en torch forløpig.
så har vi Gatling Gun i bakhjulet. I bakhånd heter det kanskje. Bakhjulet er noe annet. Man vil helst ikke ha en Gatling Gun i bakhjulet. Lady Maria. Et nytt navn. Som kanskje blir relevant. Jeg har ikke drept de her før. Det er jo litt synd på dem. Ja. Uff, for meg. Dette er ikke koselig. Dette er kanskje Bloodborne på sitt mest sånn ubehagelige horror-nivå. Det blir liksom ikke så mye mørkere og dystere enn det er akkurat nå. Så jeg lurer på om vi skal gjøre som de sier, da. Bare fordi de har det jo ikke bra. Stakkars. Kan vi bare gjøre det. Sånn. Jeg vet ikke om du får noe for det, det tror jeg ikke du gjør. Men... jeg tror ikke du får noe for å ikke gjøre det heller, så... Vi gjør som de sier. Rett og slett, altså. Sånn. You're welcome. You're welcome. Var det alle? Jeg tror det var alle. Så nå kan vi gå opp. Det vil si, nå vet jeg at jeg surrer mye, men jeg føler at jeg må gå og sjekke den andre trappa først. Fordi jeg mener at opp der er veien til neste etasje. Derav stige. Så vi prøver å gå her først. Oi, her var en liten luring. Oi, sånn. De der tåler en del, ass. Og de gjør ganske mye skade. Som det meste i Bloodborne. Men, oi. Her er det en trap. Føler jeg meg ganske sikker på. Madman's knowledge. Er det ikke det? Der. Jo da. De der heva greiene der skal man passe seg litt for. Men her var det en luring. Fear trap. Det her også, ja. Selvfølgelig. Se bare. Kan jeg bare... sånn! Fool me once. Ja, han reagerte da, selvfølgelig. Kan ikke du ta seg å komme bort her, da? Gidder du, eller? Oi. Aktiverte den litt tidlig, kanskje? Ser du sånn? Eller ikke! Da er det litt flaut å dø mot han. Ja, kom igjen! Nei! Kan ikke du ta så... skjerpe deg? Den var fin! En til! Sånn, ja! Nei! Vi overlever liksom med bitte litt liv! Hva er det for noe? Da gjør vi bare sånn! Så er du stille. Er det nok ut av deg, altså? Kan ikke du ta så gå ned i skammekroken? Nei, det ligger der ikke. Da kan vi bare hive han ut for trappa. Bare for å virkelig sende en message, altså. Oi. That's something. Før vi gjør det. Her er enda mer Lady Maria. Save me, please. I don't hear anything. Oh, for meg. Jeg tror jeg skal la de... jeg tror jeg skal la hun leve. Jeg tror, siden ikke du får noe for det. Og siden hun ikke er fullt så sånn please kill me mode, så lar vi hun være. Inntil videre. Er det mulig... oi! Mulig de er til noe, ass. Bare at ikke jeg har fått det med meg. Men, I don't know. Og her er det så mye greier. Gamle menn i rullestol som du aldri kan sole på i Bloodborne. Det har vi vært igjennom. Og ikke minst, så er det... sånne... hva er dette her for noe, Even? Det var tidenes mareritt-team hos tannlegen, liksom. Det er bare ting penetrert i alle mulige utvekster, altså. Ibsens ripsbusker og andre utvekster. Så det... det syns vi ikke noe om.
Det vil si, vi syns noe om det. Vi syns det er teit. Vi syns det er dumt. Nå skal jeg bare aller først, før vi hopper bort til den heisen der, som vi nettopp kalte på, så tar vi en tur ned her. Gjør vi ikke det? Er ikke det en ting? Er det fiender her? Det hadde jeg glemt. Ja, ja. Fair enough. Kom her, da. Fy faen. Den der er powerful. Det føles bra å bruke, altså. Selv om det er veldig ekkelt. Nå er ikke jeg noe sånn der... Jeg er ikke noe sånn der som... Altså, sånn der voldsentusiast. Det kan jeg ikke si. Det er, jeg kjenner en del folk som synes det er liksom... Jo mer vold, jo kulere. Jeg er ikke der. Jeg må innrømme det at jeg er veldig lite der. Men det er noe med liksom kampsystemet. Og våpenet i Bloodborne. Som bare føles veldig riktig. Det er liksom... It makes sense, på en måte. Så det blir noe annet. Det er liksom ikke det at det er ikke det at det er brutalt, eller at det er mørkt som gjør at jeg liker Bloodborne i det hele tatt. Det er fordi det er et genuint bra spill. Og så er det morsomt å spille. Mer til tross for enn på grunn av alt det der mørke, triste, dystre greiene. Men det er jo meg. Det er jo der jeg er, på en måte. Vi er jo alle forskjellige, og er ikke det? Det er jo det som er så fint. Det sier mamma, at det er så fint at vi er tenkt så kjedelig hvis vi hadde vært like. Det er sant det, altså. Mamma sier noe. Blob. Oi. Blob. Splish, splash, splish, splash. Altså, etter Undertale så stoler ikke jeg på de der, altså. Nei. Nei. Vi gidder ikke det. Rett og slett, altså. Men nå er det mulig jeg har gått litt feil. Til og med, etter at jeg tenkte meg så mye om, så kan det hende jeg har gått litt feil. Men! Ja, ikke sant? Fordi det her... Ok. Oi! Oi, oi, oi! Han hadde jeg helt glemt. Kommer det flere av de? Ja, det gjør det. Skjer det? Skulle du være med her? Ja. Ikke vær uoppmerksom her, ass. For det er bare... Sorry, Mac. Det er en grunn til at den trappa er der. Annet enn å trolle. Og det kommer vi frem til. Om ikke så alt for lenge. Tenker jeg. Så da har vi faktisk gått feil, altså. I hvert fall litt. Ikke helt nødvendigvis, men litt feil. Der har jeg vært. Da er det bare å fise opp igjen. Ta den heisen. Og så kan vi gå opp den der stigen. Det er så mye å tenke på. Det er så mange veier å gå. Jeg blir litt sånn der... Når jeg spiller ting for første gang, så blir jeg litt sånn der stresset på å gå riktig. Fordi man vil jo helst gå alle de andre veiene. Enn den riktige veien først. Og så går man den riktige veien, og så bare går man kjempelangt. Og så, å nei, da hit jeg skulle. Da må jeg snu. Og gå dit jeg ikke skulle. Og så kan jeg gå tilbake der jeg skulle. Det blir sånn der... Det blir sånn stressfaktor. For min del. Nei, kanskje jeg er litt... Litt i overkant stresset over sånne ting. Hello! You're someone else. Please, could you do something for me? I need brain fluid. Murky, mushy brain fluid. Hush. Please, ja. I need... Jeg skal finne noe brain fluid til deg, ja. Det er... Det er like hyggelig når jenter kommer og ber meg om å kjøpe brain fluid. Men det er greit. Skal være en real hunter. Kjøpe litt sånn der, skaffe litt. Stikke på Narvesen, skaffe litt brain fluid. Det er jo sånn du får over disken, trenger ikke resept for det lenger. Det har blitt så vanlig. Så det går bra. Nå tar vi bare og løper opp her. Hvor vi var i stad. Og så går vi opp stigen. For da kom vi til et sted vi ikke har vært. Her også er det jo masse hygge og kos. Se på den der. Den har jo noe sånn der, oi. Den har tatt med seg hele tørkestativet, den der. Oi. Nå er jeg så lei at denne parabolen ikke funker. Oi.
Hvis det er noen litt unge som ser på, det er kanskje ikke så lurt å se på, for det er veldig... Bloodborne er jo ikke helt for barn. Men hvis det er noen som ikke husker parabolen, så er det, det er et kapittel for seg selv. Fordi hjemme i Tønsberg, der vi har vokst opp, der hadde vi ikke... Altså, jeg hadde bare 4-5 TV-kanaler i sikkert 18-19 år. Det var liksom NRK, TV 2, TV Norge, også et par svenske kanaler, så jeg drev og så på Disney Dax og sånne ting. Men vi hadde liksom ikke noen særlige kanaler. Så endelig skulle vi få det. Og vi hadde jo, vi bodde jo litt for langt unna til å få sånn kabel. Vi kunne jo ikke få kabel, for det var for fancy. Det var for ja, i det hele tatt. Så vi fikk parabol. Og parabol er jo en sånn her gigasatellitt-ting. Så det er sånn NASA-boks, sånn NASA-kule, som du putter på... Kule er feil å si, men jeg vet ikke hva jeg skulle fram til der. Men du putter den på taket, og hvis det regner, så blir jo den ustabil. Og hvis det snør, så kanskje parabolen blir sånn her dårlig. Det var jo helt oppløst. Det var ikke måte på. Så vi lever i en luksusverden, altså, som har sånn kanal, digital og gett og sånne ting. Det... Jeg kan klage på gett, altså. Jeg har klaget på gett mange ganger. Det har vært mye nedetid og internett, tull og tøys, med de. Men det er bedre enn parabol, altså. Det meste er bedre enn parabol, egentlig. Sånn funksjonsmessig. Her har vi en sånn tullekopp. Han merker jeg at jeg ikke er så klar for. Han er veldig flink til å ta de. Det skal han ha. Det skal han virkelig ha. Oi! Å nei! Der fikk jeg en på trynet. Den hadde jeg glemt. Antidot. Det var ikke noe hyggelig. Det var ikke noe snilt gjort. Oi, sånn. Der kom det enda en. Var ikke du dau? Død, du skulle ta hun. Ja. Sånn kan det gå. Skal vi bare ta hevn her inne? For det var ikke noe hyggelig gjort. Du tror at du kan lure meg igjen, du, din luring. Da gjør vi sånn. Yeah. Det her er faktisk en god grunn til å ha bra stamina med det våpenet her. For den staminaen går liksom sakte ned når du bruker den der lange greia. Det er liksom... Hvis jeg skal gjøre alt jeg vil i den... playthroughen her, som jeg maks ut alle statsa, egentlig. Og det tar jo tid, og er veldig tungvint. Så jeg vet ikke om jeg skal gjøre det, men vi får se hva vi gjør for noe. Jeg har jo snart 100 000 blood echoes, så hvis det fortsetter å gå ok, bank i bordet, så kan vi jo stikke ned og cashe inn de snart. Der er det en kjempestor dør, som ikke er så lett å komme til, men we will. We will. Det var der vi kom fra. Ja, det er jo bare en vei igjen da, bortsett fra kanskje... Her er jo faktisk en hunter. Som er litt skummel å tulle med. Men mens vi er her... Nå ble jeg usikker. Nei, vi venter litt med den hunteren, fordi den hunteren er skummel. Vi prøver å unngå bestefar først. Ja da. Det gikk fint. Det gikk fint. Hvordan tar vi han da? Der! Sånn tar vi han. Sorry, Gramps. Du er virkelig en luring. Men oi! What? Oi, det var en felle der! Jesus, det var nesten jeg da var. Det var en ekstremt close call. Herregud. Det var sikkert nøyaktig det han planla. Han er den gamle luringen. Det er en luring! Å nei. Ja. Den er grei. Improvise. Nå står han og balanserer på rekkeverket. Han er et multitalent, altså. Even in death. Og der står jo han, hunteren. Før vi avslutter i dag, så prøver vi oss på hunteren.
Det er sikkert kjempedumt. Men, vi må det. Vi må det. Da har vi i hvert fall bak... Nei, det har vi ikke. Det har vi ikke. Kom igjen! Der, ja. Bra start. Oi, han er poison. Jeg liker ikke han her, ass. Han er dritskummel. Kan ikke du bare komme litt nærmere? Være litt grann real. Oi, ikke så nærme. Vi har tatt halvparten. Vi har det. Kom igjen, kom her, kom her. Ja, vi traff, vi traff. En til. Nei, ikke det. Ikke det. Det er greit. Jesus. Slutt å plipp-plopp. Ikke nå. Har ikke tid. Nå da. Kom igjen. Sånn ja. Og litt til. Og litt til. Ja. Ja da. Den kampen der er scary. Men det gikk fint. Det gikk fint. Lady Maria, I'm a Robin. I'm a Batman. And become a Meg. What say you? Lady Maria. Hi. Lady Maria, say something. Anything. Nok en gang, hvem er Lady Maria? Det får vi ikke vite av denne blobben her, for den blobben her, den må dessverre dø litt. Fordi den har brain fluid. Så nå kan vi please the brain lady. Men den lever jo igjen. Så ja, kan ikke det der. Det gjør dem jo ikke noe mindre ekle, på en måte. Men det er noe så. Nå havner vi her. For some reason. Vi får undersøke litt mer i neste episode. Takk for meg, og ha det da! Do, subscribe!